Hei, og velkommen tilbake til Fantasy Premier League med Jompa. Og det er nå vi er ferdig med Game Week 23. Og vi brukte jo wildcardet vårt for å sette opp nytt lag sist. Fikk 72 poeng. Traff ikke så godt i forsvaret vårt. Digne med minus 1. Trippier har ikke så veldig mange å gi ballen til, så det ble bare 2 poeng på Trippier. Robertson fikk assist 5. Doherty ble satt på benken, men kom innpå selvfølgelig for å ødelegge et eventuelt bytte. Alisson, fucker, Liverpool slapp inn 3 mot Crystal Palace. Sjukt. Midtballen fungerte der, desto bedre. Bernardo Silva ble jo selvfølgelig da hvilt den kampen der. Kom inn på, fikk 18 minutter, ødela et eventuelt innbytte. Salah, captain, 30 poeng og Sané, det er jo de som redder oss sånn med masse poeng. Pogba får 8, Rashford 8 og Jimenez 5. Llorente greide jo selvfølgelig ikke å få så mye poeng. Litt spent på han. Fambisaka, 0 poeng. Slapp inn 4 mot Liverpool. Så Deulofeu, kun 2 poeng på Watford. Så det er jo ikke... Vi kunne ha fått 3 poeng mer da, hadde vi ikke hatt Digne for eksempel. Eller hadde ikke Doherty eller Bernardo Silva kommet innpå. Så kunne vi ha fått 1 poeng mer ved å få inn Deulofeu-bytte. Hadde ingen av dem kommet inn, så hadde vi... Så går det opp i opp, egentlig. Fordi Llorente fikk jo ingen poeng. Det er det der Llorente, altså. Fremover, nå kommer jo Son tilbake. Så da skal vel Son... Han har sagt han er sliten. Så jeg tipper at Son begynner på benken, og så blir han byttet inn på når Tottenham ser det butter. Så jeg tror Llorente får starte neste kamp. Jeg vet ikke om det er noe sikkert valg. Men før vi går så langt, så tar vi bare og ser hvordan det gikk med dere andre. Jeg steg, jeg kan se på meg først da, bare sånn kjapt. Fordi det... Nå kommer vi oss, vi har jo vært helt ned på 18.000 plass her. Falt litt, litt og litt og litt. Men nå her steg vi jo 10.000 plasseringer for Game Week 23. Med våre 72 poeng opp til 51.000 plass. Synes det er bra. Det er jo også prat om, ikke prat om, nå er det jo bestemt at det blir en double game week for Everton og Manchester City. De får jo også da få en blanks-runde, så vi kan ta en kikk på det etterpå. I vår liga holdt jeg meg steady på fjerdeplass. Frank Castelles venner med Sigurd Fonstad. Okay, har du endret navn på laget, eller? Går det? Sånn midt i? Kan ikke huske navnet, men jeg husker jo Sigurd Fonstad. 83 poeng. Det samme her fikk Bridge Farm med Eirik Brugård. Ellers så var det... Ikke så mange flere over 80 har vært og kikket gjennom, juksa litt på jobben i dag, kikket over. Men det er Herman Diseth Brenden som tok 85. Så la oss først se på Storm FK, som jeg knappet inn 3 poeng på, så ligger bare nå 7 poeng foran meg. 69. Van Dijk står at han er usikker neste kamp. Jeg tror ikke han er usikker neste kamp. Jeg tror han kommer til å spille. Liverpool har også et fint program, så en grei spiller å ha. Chelsea, Alonso, Hazard. Chelsea har en mulighet hvis og dersom han har sånne ting, masse sånne if and buts, så har de kanskje mulighet til å få en triple game week, men det er en stund til, så jeg har ikke akkurat noe å tenke over nå, men Hazard, tror du han kommer mer til rette nå
når han kan fòre litt baller på Higuain. Han var ikke veldig skarp mot Sheffield Wednesday, men det er muligheter her. Hadde Holebas. Det er ikke så dumt. Jeg tror de har Ålei. Jeg har tøft nå, ja. Og så har de tre fine igjen. Det greier du vel med å bytte litt. Wan-Bissaka. Crystal Palace har jo et fint program som kommer inn her nå. Så det byttet gjør du lett. Dorte, bare holde på. Det var bare noe familiært som gjorde at han sto over akkurat den kampen. Kommer til å spille så mye som mulig videre fremover. United-spillerne er bare å holde på. Fint program. Wolves-spillerne er bare å holde på. Philip Anderson er vel litt mer sånn usikkert kort. Det er litt sånn middelskamp mot Wolves. Wolves kan, er jo all right lag. Liverpool, der får de juling. Crystal Palace. Jeg føler at de våkner litt nå, altså med liksom Saha kommer seg litt. Så men er det en fra West Ham du skal ha, så er det jo han. Det er jo ganske, det er jo to tøffe kamper. Selvfølgelig så er det noen kamper han ikke gjør det så bra i, men ellers så er jo programmet veldig fint her sånn helt fram til april, altså. Så ikke noe dumt. Ings, der drev jeg og tenkte litt på om jeg skulle bytte han Lorente over til Ings, egentlig. De har jo veldig fint program. Spiller Ings. Han spilte jo 73 minutter nå. Er han tilbake? Han er... jeg har trua på han, altså, egentlig. Men nå er det vel sånn for min del at Tottenham har vel også et ålreit program. Og så har jeg bare ett bytte. Det har jeg valgt litt annerledes. Jeg har tenkt meg om allerede. Brenden FC tok, kjørte wildcardet sitt. Han også. Ganske likt lag. Men, jeg tenkte likt lag som meg, men det var jo egentlig ikke, når jeg tenker meg om. Robertson får poeng. Jeg tror det kan være smart med Liverpool bak. Det har jo jeg også egentlig. Jeg har jo i stedet for Van Dijk så har jeg Alisson. Tenker seg litt om på Everton han spiller. Jeg synes Everton har spilt dårlig i det siste. Huddersfield, de virket som han kom i seg litt rann nå. Wolves er ikke en lett motstander. City er vanskelig. Watford. Og så har de en blank. Skal vi se, er det... Det er i 25 her. Så har de da mot både Wolves og City. Og det å sørge for å ha Everton-spillere. Du får en kamp ekstra. Men den ekstra kampen er mot City. Kom, hvor mye ekstra poeng blir det? Skal man drive og bytte inn på Everton-spillere, og så må du bytte dem ut igjen? Er du nødt til å ta minus 4? Det er i hvert fall ikke noe vits, tenker jeg. Så jeg er litt skeptisk til å fyre på med Everton-spillere. Faktisk. Du har Salah, Sané selvfølgelig leverte, Aguero tilbake. Spennende å se om Aguero bare fortsetter. Han har jo fått se, får jo spille, så... Og han spiller jo det meste. Selv om han blir byttet ofte. De har da dobbelt gameweek mot både Arsenal og Everton. De bør greie å vinne begge to. Men det er mye rotasjon i City-laget. Så jobber du for å få doblet opp flere på City-laget. Så risikerer du fort at en blir benka. Sånn som Aguero kommer kanskje til å få
to kamper av 60 minutter, kanskje. Kommer Sané til å få pause når Mendy får én kamp og Sané neste kamp? Jeg tror ikke jeg ville gjort altfor mye for å få jobba inn disse spillerne. Jeg tror jeg ville heller sett på, når de spillerne ikke spiller, hva at du har nok andre spillere, så du ikke får noen mangler i laget ditt på blanks-runden. På dette laget her så tenker jeg at Kamara er jo utlånt, så han kommer jo ikke til å spille mer. Hva? Suspended by Fulham? Er ikke han lånt ut? Ganske sikker på at han er lånt ut. Skjeletto. Han drar til Skivo på lån, så du har i hvert fall to som må ut her. Shaw kommer til å få spille. Ole Gunnar liker Shaw. Så det at han ikke spilte sist, det var bare rein hvile, og så kommer han innpå igjen. Storfavorittene. Rasmus Knutsen kjørte benchboost forrige runde. Endte på 63. Benchboost nå, den så jeg ikke helt komme, altså. Du var litt uheldig med at de ikke spilte seg noen av disse på benchen din. Men ellers så har du på en måte det samme. Du satsa Aguero for å få en diff her, ser det ut som også. Richarlison, det er jo rimelig kald. Her tror jeg ville ha kjørt et wildcard, altså. Men vi får se da om du gjør mine spådommer til skamme her. Men jeg tror du kan slite både med, skal vi se åssen er Brooks her framover. Den er litt tøff. Både Chelsea. Så kommer en fin kamp. Så kommer en tøff kamp. Du har en tøft opplegg. Altså, du får på Bournemouth fra 9. mars. Så du husker, så er det Leicester fra, var det 27. februar. Bournemouth fra 9. mars. Det er sånne greit å tenke seg. Få inn på Callum Wilson på topp, for eksempel. Så må vi se litt av, nå er det jo noen dager igjen av overgangsvinduet, hva som skjer. Har ikke helt trua på Everton heller. Føler jeg er ganske kalde. Men ja, men Aguero, Salah og Rashford på topp her. Så hadde du justert disse midtbane, Felipe og Richarlison, til å få inn Pogba. Og en litt billigere en. Ings har jeg også trua litt på, altså. Du drar helt klart poeng, altså. Så neste runde får vi være fabianske møter, da. Ja, Wolves kan godt holde nullen. Doherty, altså antakeligvis holder vi ikke nullen, men Doherty kan gi deg poeng. Digne kan gi poeng. Holebas. Usikker på Brooks, men da kan du få en på Shaw. Usikker på Richarlison. Hvem er det de hadde neste kamp på? Nei, mot Huddersfield. Kanskje heller tatt ut. Ja, Ings burde jo nesten spille. Kanskje ta Ings foran Shaw. Så du har jo et ålreit lag, altså. Det er ikke det. Men sånn etter hvert, litt usikker. Det jeg gjør, da På mitt lag så har jeg valgt å gjøre byttet mitt. Ta ut Digne og sette deg inn på Kolasinac. Digne får den dobbeltkampen, men jeg har ikke helt trua på at det blir så mye ekstrapoeng i forhold til at de har City-kampen. Da unngår jeg også å måtte bytte dem ut, Everton-spillerne, i forhold til den blanks-runden. Da har jeg to City-spillere som eventuelt må ut i den blanks-runden. Det er lettere å håndtere. Så tenker jeg at Lorente er fortsatt på laget mitt i forhold til hvis han leverer mot Watford, så kan vi kanskje få noe prisstigning og sånt noe på han.
Og så har vi et godt program framover hvis vi ser at han kommer i glid. Men vi valgte da Kolasinac. Valgte jeg. Jeg så litt på Lindeløf òg. Tenkte her er det muligheter for clean sheets. Men jeg tror faktisk sin han midtstopperen. Ah. Dere veit hvem jeg mener. Han midtstopperen som ble tråkka på. Det ser ikke ut som det er så fare at han må stå over. Tror kanskje han kan spille neste kamp, og det, han er viktig bak der. Da har du mulighet til å holde null mere. Han har ikke spilt mange kampene så langt. Én, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti, elleve, tolv kamper. Her er én, to, tre, fire, fem av de tolv kampene så har han levert gode tall. Og Kolsjeskny har jo vært ute litt. Så det er jo derfor han også har vært dårlig. Han er offensiv. Han har fin kamp nå mot Cardiff. Cardiff som slipper inn så mye mål. Så får han heller stå over mot City. Og så har han tre fine kamper. Og 27. februar, yes, Pereira fra Leicester. Det er ikke sikkert at vi bytter ut akkurat han. Det kan at han bare står over litt, fordi de har jo flott avslutning på serien nå. Men vi får da ha i hvert fall en vurdering her, da. Så det da blir jeg stående med Tottenham-spillerne. Tottenham har jo ikke har Watford. Det er litt tøff motstand, det. Men de er på hjemmebane. De har to hjemmekamper, faktisk. Tre hjemmekamper. Det er tre hjemmekamper på rad her nå. Og Trippier, jeg tror de kan holde bak. Det er kanskje ikke de skårer så mye mål framover, men det er der vi håper at Lorente skal våkne. Liverpool har jeg tre av. Salah må man jo ha. Han leverer hver eneste gang. Robertsen, han leverer så ofte at du bare må ha han. Doherty også. Ofte et eller annet. Nå har det ikke vært bra i det siste her. Ja, den siste kampen kan han nesten ikke telle med. Det er et par kamper. Men han er såpass langt opp i banen at vi må ha han med. Vi får heller vurdere om det er han som skal ut mot Pereira seinere. Men jeg tror at vi har noe der. Så har jeg Wan-Bissaka akkurat nå på benken. Dere får skrike ut om jeg bør justere det. Om jeg bør bytte Wan-Bissaka med en av de her. Jeg er litt sånn på Doherty muligens. Bernardo Silva ble jo selvfølgelig hvilt sist runde, men har jo spilt alt annet, så jeg tror han får det til å spille igjen. Jeg tror ikke han blir hvilt to kamper på rad. Så jeg satser på det. Og jeg tror Wan-Bissaka her bak er den som kan få en clean sheet. Kanskje få 6 poeng. Større sannsynlighet for det enn at Lorente scorer, eller at Deulofeu scorer mot Tottenham. Sané kjører på. Han har blitt tatt av litt tidligere her nå, men han har tre kamper og 30 poeng, altså. Så han er on fire. Pogba og Rashford, det er gullguttene til Ole Gunnar, og de har fortsatt tre fine kamper igjen. De har mye, mye bra kamper. Så det er tanken min. Da har jeg i hvert fall to City-spillere opp. Altså neste runde så tror jeg ikke at jeg kommer til å gjøre så mye bytter da heller. Kanskje jeg sparer det byttet mitt. Og så får vi se om vi gjør et tredje bytte for å få med en tredje City-spiller. Det kan gjøre enkelt med at du tar ut Alisson, setter inn på Ederson. Ved å gå mot Kolasinac så sparte jeg 0,2 òg i kroner. Hvis vi tar transfer her, så nå hvis Alisson er 5,7,
Og Ederson er 5,6, så da kan faktisk spare 0,1 ved å gå over til å ha Ederson i mål for City. Og det er ikke store endringer. Det er en endring jeg kan stå egentlig året ut med. Eventuelt på den blanks-runden så kan jeg bytte tilbake igjen til Alisson. Det bare har de to å bytte på. McCarthy her står jo alt utenom den ene kampen. Så at fordi det er jo muligheter for at keeperen kan få en blank. Dra 6 poeng i en av de to kampene. Kanskje mot Everton, som ikke skårer så mye. Og hvis vi ikke går for bare et rent keeperbytte, så har vi et dobbeltbytte, så vi går an å kanskje justere noe. Det er ikke noe fare å ta inn Aguero, men 11,3, da nei, det får jeg. Da må jeg ut med Salah. Salah kommer jeg nok ikke til å røre mer i år. Stirling er 11,3 på midtbanen. Da må jeg gå noe veldig ned på en eller annen spiss. Det er vanskelig. Kanskje man kjører inn en forsvarsspiller, da. Mendy, hvis han er tilbake, for eksempel. Men nå blei jeg murra det et kne hans etter én kamp. Spilte vel FA-cupen eller et eller annet, så murra han så han kunne. Eller Coca-Cola eller hva. Så det han kunne ikke spille neste kamp igjen. Så det er litt usikkert, det der. Så får jeg heller tenke, da. Hvis det er sånn at Chelsea kanskje kan få trippelkamp, så har du jo mulighet til å sette Kepa bak. Han er ikke så langt bak Ederson i poeng heller. Men da er det jo sikkert noe at det er flere runder Chelsea-spillerne går glipp av også. Pereira er jo 5,3. Og vi har 0,2 i banken. Det er jo faktisk vi må, da må vi eventuelt bytte Trippier i uke 27 hvis vi ikke har et dobbeltbytte. Hvis vi bytter han for uke 27, Trippier, så er jo det greit. Det er jo et par kamper han har dårlig opplegg i. Det kan kanskje passe bra. Frigjort noe mer penger. Men laget vårt, hvis dere ikke sender inn store protester, er sånn her med bytteorden på den måten der. Jeg har Salah som kaptein. Hvis han formodentlig ikke skulle starte, så kjører vi Rashford mot Burnley. Så får vi håpe at Jimenez skårer noen mer mål. Har veldig lyst til å ha på Jota, men jeg har ikke lyst til å ta ut noen av disse midtbanespillerne, egentlig. Jeg skulle bare vært litt sikrere på at Bernardo Silva spiller. Blir litt sånn usikker når han blir hvilt en kamp. Vel, håper at dere har mange gode tanker òg, og at dere deler det med meg. Og at dere liker kanalen, at dere abonnerer. Og at dere har en fantastisk runde neste runde, og at jeg ender med flest poeng. Ha det godt!